Elektroskandia nå har et opplæringsprogram på 8 måneder, hvor du kan bli distriktssjef. Det er en glimrende mulighet for deg som har interesse for elektro og salg. Jeg kjenner meg stolt til å være i en sånn her stor og bra firma. Vi er grønne. Vi er en del av å hele elektrifisere Norge. Som distriktssjef i Elektroskandia så skal du selge varene våre ut til B2B-markedet. For å være distriktssjef så må det være en som alltid tar telefon. Til gjengjeld så får man en fantastisk frihet og supre arbeidskollegaer. Det er helt fantastisk.